Hvordan føles det å gjenskape en scene fra Dirty Dancing? Det er flaut. Det er flaut. Litt pinlig. Det er jo godt at jeg har liksom, danset noen måneder med nå, som jeg liksom, har gått forbi den der helt flaue greia. Men det er forferdelig pinlig på mange måter å stå der foran alle og liksom, gjøre sånn og sånn. Og på denne måten, og med denne perukken, føler jeg meg skikkelig deilig. Ja, du vet det. Yes. Med halve boksen med sånn babyolje. På lørdag er det filmkveld på Skal vi danse. Katrine Sørland og Tom Erik skal danse rømba og har latt seg inspirere av den populære 80-tallsfilmen Dirty Dancing. Tom Erik mener Katrine passer helt perfekt som Jennifer Greys karakter Baby. Ja, hun er superflink. Hun er en god karakter, altså. Ja. Og Tom Erik som Patrick Swayze. Altså, han er jo sånn snutt under nasen på Patrick Swayze selv, så det er jo bare helt rått. Skulle faktisk vært han, du. Det er deg. Ja. Mm-hmm. Er det en rolle du identifiserer deg med? Nei, jeg vet ikke helt. Jo, jeg gjør det. Hiller det. Jeg digger det. Nei, det er dritt fett. Unnskyld. Jeg så du fikk hjelpe Tom Erik med å få litt olje på kroppen i sted. Hvordan var det? Det var, ja, du skjønner det at når vi skal lage film, så må ting gå fort og effektivt. Og så han tok foran, jeg tok bak, det er naturlig det. Rett og slett litt sånn oljemarinere, hei litt om Erik. Det var en ny og annerledes opplevelse, men nå har vi gjort så mye rart sammen og danset så mye ting, så det var ikke så rart egentlig. Nei. Dere begynner å bli vant til å spille litt sånn små forelsket. Ja, det er jo på en måte litt av greia da, at man spiller roller når man danser, ikke sant? Vi har jo kommet fra Argentinsk tango noen forrige uke, der var vi in your face, så ja, det var jo fint at det. Hva kan dere ellers røpe om dansen på lørdag? Nei, skal vi røpe så mye da? Nei, jeg tror ikke det. Jeg håper nå driver vi over som bare det da. Hva synes du foreløpig om drømmen min? Vi er heldigvis bare kommet til tirsdag, så han er litt rusten enda, men altså, det blir bedre for hver dag. Jeg tror det blir kanonbra. Blir det noen skumle løft? Nei. Nei, vi har faktisk prøvd oss på det der sinnssyke løftet der Baby og Patrick Swayze driver over i vann, men vi fant ut at siden vi bare øver på parkett, så kunne det gått fryktelig galt. Det at du seiler over sånn, og det hadde jeg jo garantert gjort. Så hadde jeg vært ute av dansen før jeg hadde fått lov å danse rumba, så jeg tror egentlig ikke det. Nei, vi holder oss på bakken.